ArcGIS Online støtter redigerbare lag og karttjenester, som gjør det mulig å legge inn data i kartet og redigere eksisterende kart. For å legge til et redigerbart lag, trykker du Legg til-knappen, deretter Opprett redigerbart lag. Her velger du hva laget skal hete, og bestemmer deg for et tema for det redigerbare kartet. For eksempel kan vi velge rekreasjon for å registrere turstier og andre relaterte fasiliteter. Dette gir oss et sett med symboler vi kan bruke til å registrere steder og områder i kartet som er av interesse. Når man legger inn et sted eller område i kartet, får man mulighet til å legge inn litt informasjon om det man har lagt inn. Her kan man legge inn en tittel, litt beskrivelse og eventuelt linke til et bilde. Lagre kartet, og du kan fortsette å redigere dette kartet senere. Det kan være viktig å påpeke forskjellen mellom redigerbare kartlag som dette, som lagres som en del av kartet, og redigerbare karttjenester. Redigerbare karttjenester er egne tjenester som ligger på ArcGIS Online eller på en ArcGIS-server. Med redigerbare karttjenester har man mange flere muligheter til å konfigurere karttjenesten, definere felter og symboler, tillate vedlegg, definere tillatelser og sporing av redigeringer. Uansett om man redigerer et kartlag eller en redigerbar tjeneste, vil man når man åpner et slikt kart, se et redigeringsverktøy på verktøylinjen. Klikk på denne for å begynne å legge til eller redigere eksisterende data. Velg en av malene i innholdsfortegnelsen og klikk på ønsket sted i kartet. Om det er et punkt, linje eller flate, fremgår av malen. Når objektet er lagt til, kan du fylle inn informasjon i feltene. Hvilke felter man har tilgang til, avhenger av hva som er definert i karttjenesten. Hvis tjenesten tillater vedlegg, får man også muligheten til å laste opp et bilde eller andre ting som vedlegg til objektet. Hvis sporing av redigeringer er satt opp på tjenesten, kan du se hvem som har lagt inn andre objekter. Dersom det er satt opp tilgangstillatelser på tjenesten, vil kun de objektene du selv har opprettet være redigerbare.